Hei, jeg kongens bueskytter. Velkommen til bueskyting. I dag skal vi skyte pil og bue på historisk vis. Dette her en langbue. Man griper buen med venstre hånd, tar et godt tak om grepet. Legger på pila på venstre side, skal hvile på knoken på pekefinger på venstre hånd. Pila nokkes i 90 grader. Man tar tak i strengen med to fingre. Løfter buen mot målet og trekker opp mot ansiktet. Ja, da har dere fått sett hvordan dette skal gjøres. Så håper dere har lært litt. Så da ses vi til sommeren. Når ting har lagt seg, som jeg har sagt, det er lov å prøve seg.